Aldrig så modig hövding på jorda kommer, så länge vind suser och sjö slår mot strand. Aldrig så modig hövding på jorda kommer, så länge vind suser och hav slår mot land. Han längtet etter å reise helt bort til Jorsalaheim i de fjerne ørkenlandene. Men en natt hadde han en drøm. Det kom en mann til ham, en slik som han legger merke til. Kraftig, men skremmelig også. Mannen talte til ham og ba ham gi opp det han hadde fore og dra videre ut i landet. Dra hjem til odelen din, for du skal bli konge over Norge i evige tider. Aldri så modig høvding på jorda kommer, så länge vind suser och sjø slår mot strand. Aldri så modig høvding på jorda kommer, så länge vind suser och hav slår mot land. Far hade arverätt og etterkrav på det området som Olav Tryggvason hadde styrt over. Og han trodde nok at det var Olav Tryggvason, eller selveste Hvite Krist, som hadde talt til ham i drømmen. Da han var 19 år, kom han tilbake til Norge for å gjøre krav på kongenavnet og ta makten tilbake fra de utenlandske høvdinger. Da han gikk i land, kom han til å gli med den ene foten i noe leire som var der, men han stødde seg på kneet. Nå falt jeg, sa han, men en av mennene han sa, du falt ikke, konge, nå fikk du fast fot i landet. Far lo og sa, det kan nok være om Gud vil, for han falt jo ikke da, men langt senere i Stiklestad. Så länge vind suser och hav slår mot land. Aldrig så modig hövding på jorda kommer, så länge vind suser och sjö slår mot strand. Aldrig så modig hövding på jorda kommer, så länge vind suser och hav slår mot land. Så dro han rundt i landet og samlet hærfolk som ville slåss for ham. Han kvittet seg med utenlandske høvdingers jarler. Han fikk småkongene under seg, og etter hvert var han den eneste mannen med kongenavn i hele Norge. Da tok han til å kristne riket sitt, og han gransket nøye hvordan folk holdt kristendommen. Og der hvor han mente at det trengte å bedres, lærte han dem riktig kristenskikk. Og hvis det var noen som ikke ville holde opp med å være hedninger, tok han det så hardt at han drev noen ut av landet. Noen lot han lemleste på hender og føtter, eller lot stikke øynene ut på dem. Noen lot han henge eller halshogge, og han lot ingen være ustraffet som ikke ville tjene Gud. Det ble nødår nord i landet, og folk falt tilbake til å dyrke de gamle gudene som de kjente så godt og mente de kunne stole på. De blotet for å sikre seg bedre vilkår neste år. Da far fikk høre det, gikk han hardt frem mot bøndene, storfolk som småfolk. Han lot ingen være ustraffet, og han gjorde ingen forskjell. Aldri så modig høvding på jorda kommer, så länge vind suser och sjö slår mot strand. Aldrig så modig hövding på jorda kommer, så länge vind suser och hav slår mot land. Det är sagt om far att han var en from man som ba till Gud i alla sina levedagar. Men efter att han märkt att hans makt minket,
mens motstanderne ble sterkere, la han all hug på å tjene Gud. Da hadde han ikke lenger noe annet å tenke på som kunne ta ham bort fra det, og heller ikke noe arbeid som han før hadde hatt mellom hendene. For den tiden han hadde vært konge, hadde han hele tiden arbeidet med det som han syntes var mest nyttig. Aldri så modig høvding på jorda kommer, så lenge vinden suser og sjø slår mot strand. Aldri så modig høvding på jorda kommer. Fram, fram, bondemenn, hørtes ropene på den ene siden, og fram, fram, kristmenn, korsmenn, kongsmenn på den andre. Far ble drept i slaget. Han fikk 3 skader av 3 forskjellige høvdinger som han kjente godt, som han selv hadde hevet til makt den gang de var små menn. Først fikk han et øksehogg i benet, deretter et spyd rett igjennom brystet, og så enda et hogg av øks. Og da falt han. Da døde han som mann, men ble født som helgen. Mange er de mirakler som ble oppdaget etter hans død. Noen hadde han utrettet i livet, og andre skjedde i tilknytning til like hans. Dere har sikkert hørt at han ble gravd opp igjen 1 år etter sin død, og da var han fortsatt rød i kinnet, og hår og negler hadde vokst på ham, akkurat som om han hadde vært i livet hele den tiden. Ja, det er mye å fortelle om min far. Han var en stor mann. Tenk på det utsagnet som mannen i drømmen hans hadde. Dra tilbake til odelen din, for du skal bli konge over Norge i evige tider. Og tenk på at han nå har vært nasjonalhelgen for Norge i snart 1000 år. Ja, for akkurat 1000 år siden var han på høyden av sin makt, og i ferd med å ene landet til et samlet kongedømme. Så länge vinden suser och hav slår mot land.